433. En podcast fra Bodø Glimt. Det jo ikke ferdig! Hjertelig velkommen skal dere være til 433. Det en direkte versjon nu noen timer før Bodø Glimt og Brann barka sammen I toppoppgjør på Aspmyra stadion. For dere som følger dette direkte på YouTube, velkommen til dere. Skriv gjerne I kommentarfeltet der hvordan det her vi jo ærlige på det. Dette litt av en testsending. Vi har et nytt studio, nye kamera, skjermer, lys, lyd, alt nytt, så vi prøve å gå oss litt til, og så det veldig hyggelig om du gir en liten tilbakemelding på hvordan det både ser og høres ut. Dere skal slippe å kun sette her og se på meg. Det ikke så gøy. Jeg har fått suverent, celebert selskap. Sondre Brunstad Fet, velkommen til oss. Takk. Du, det jo det alle lurer på nå. Hvordan det med deg? Nei, nå begynner for alvor å nærme seg comeback. Brannkampen I dag kom dessverre akkurat litt for kjapt, men nå på onsdag så skal vi se bort det fra at det kan bli et lite comeback. Ja, det bra. Du, jeg hører I headsetet mitt at det litt peeping I mikrofonen din. Kanskje du kan gå til mikrofon nummer 3 I stedet, så gjør vi en sånn omrokering på direkten her. Vi kan teste den her da. Der var det. Kjempefin lyd. Jeg vet ikke hvordan dette går for mann som styrer kamera, men han ser ut å ha god kontroll på det. Det bra. Ja, vi leste I avisa I går, Sondre, at du fullførte treninga I går uten problemer. Det første gang på lenge? Nei, nå har jeg hatt flere økter der jeg har fått fullført uten trøbbel, så det jo godt å kjenne at kroppen nå begynner å spille på lag, og at jeg kan pushe meg selv i trening, så det godt, og det viser at det nærmer seg. Ja, det bra. Du har vært ute med skade ganske lenge nå. Du har ikke spilt mye fotball det siste året. Hukommelsen min husker at du var inne I cupfinalen, og det vel nesten det eneste du gjorde på banen for Glimt I fjor. Ja, I fjor så hadde jeg et lite comeback I cupfinalen, og kampen etter mot Lillestrøm var det vel. Og utover det, så det var vel totalt 60 minutter cirka med fotball for min del. I offisielle kamper, eller kamper hele tatt I fjoråret, så det begynner å nærme seg et år nå da. Og selv om man ikke kan kalle det et skikkelig comeback heller for det, for et år siden heller, så det gleder meg vanvittig nå til å komme I gang igjen. Ja, det klart. Å få et par innhopp før man ute igjen I et helt år, vel, det et dårlig comeback I så fall. Et veldig dårlig comeback. Det det. Vi gleder oss selvfølgelig også veldig mye til å se deg igjen på banen da. Og for de som har fulgt både deg og Glimt, de husker jo tilbake til en Sondre Brunstad Fet som var I kanonform før du måtte ut med skada. Så du hadde jo en suveren 2020-sesong og en suveren 2021-sesong. Det sånn at alle som sitter nå og gleder seg og venter, kan forvente at du bare kommer inn på og dritgod igjen med en gang, eller trenger du litt tid? Nei, skulle gjerne sagt at jeg kommer til å levere fra dag 1, men jeg trenger nok sikkert litt tid for å komme tilbake til der jeg var, ja. Så først og fremst på den fysiske biten at du trenger litt kamptrening for å komme tilbake, så det I første omgang nå så må jeg bare bruke tid på å bygge meg opp igjen fysisk, og så tar vi steg for steg. Ja, vi skal gi deg litt tid, og så snakker jeg for alle sammen som skal se deg fra tribunen, og at vi begynner ikke å pipe og bue hvis du har feilpassning på første touchen. Nei, det pris på. Det bra. Du har jo selvfølgelig da god erfaring med å se fotballkamper fra tribunen det siste året. Hvordan har det vært å sette og følge av kameratene fra FL til Aspmyra her? Nei, det jo når du blir såpass lenge, så får du på en måte helt annen sånn avstand til ting, og du sitter ikke på med samme følelsene når du for eksempel bare er ute I en kamp. Og så jeg jo på en måte klart å ha tatt avstand, for ellers hadde ikke jeg klart å overleve det her når jeg har vært så lenge ute. Så, men jeg kjente at nå når det begynner å nærme seg, så det ekstra, det kribler ekstra, du får litt ekstra fyring før kamp og sånt, så ja,
Så det føles annerledes i dag når du vet at du er nært enn for eksempel i fjor høst? Ja, det sitter med helt annen følelse. Det er mange som sier det som har vært ute med en skade, at det er mer nervepirrende som sitter på tribunen, men det du sier nå er at det går seg til, det går litt over etter hvert. Ja, egentlig. Ja. Men sånn så, hvis du hadde gått ut en kamp, så er det vanvittig nervepirrende. Så det var litt sånn i starten, før det droppet litt, og så er det kommet litt tilbake nå. Mm. Og så er det jo noe med når laget og lagkammeratene dine er ute i Europa for eksempel, eller spiller bortekamper som er avgjørende i Eliteserien foran fullsatt hus, Lerkendal i fjor høst for eksempel. De kampene der er jo selvfølgelig sikkert ekstra bitter å gå glipp av, og dermed ekstra kjedelig å måtte følge fra TV, for det er ikke sånn at Glimt har seg råd til å ta deg med på Europa-turné. Nei, det er veldig... Jeg fikk jo være med til Arsenal, altså opp til London på den kampen, og det var jo veldig artig. Så det er klart det å... Det var det aller største, og Europa-kampene du har veldig lyst til å spille og delta på, så klart, det svirer ekstra da, mot å sitte hjemme i sofaen og se. Ja, og da skal vi slutte å se bakover mot det som har vært bittert og har svidd, og så gleder vi oss heller til å se deg igjen på banen. Det blir dessverre ikke allerede i kveld. I toppoppgjøret på Aspmyra, Bodø/Glimt mot Brann. De er nyopprykka, fått en knallstart på sesongen, i motsetning til Bodø/Glimt, klare for cupfinalen. De har 6 poeng, Glimt har 9. Det blir gøy i dag. Ja, det ser for meg to offensive lag. Brann kan minne litt om oss, og jeg spiller en offensiv fotball med god selvtillit, og de har jo tapt veldig få kamper fra i fjor også, så de kommer nok hit med en god dose selvtillit samtidig, så en god følelse for deg sikkert å komme seg til cupfinalen. Ja, jeg vet ikke hvordan tror du det der, altså vi kan jo snakke litt om Lillestrøm-kampen til Glimt da, men først det at Glimt, både Glimt og Brann spiller jo midtukekamp på gressbana, de er litt mer vant til gress selvfølgelig, så kanskje mindre tunge bein, jeg vet ikke, hva tenker du? Nei, jeg tror det vi stiller likt på like forhold. De må, kan du si at de må reise hit. Og... Ja. Så det får ekstra belastning der. Så jeg tror det skal være veldig likt i forhold til belastningmessig og sånt. Så har jeg fått en positiv opplevelse, mens vi har fått en mer litt tung opplevelse. Men igjen da, så kan vi bruke den ekstra til ekstra tenning. Ja, for hvordan min umiddelbare tanke når dommeren blåser i fløyta på Åråsen og Glimt har tapt 0-1 der, så tenker jeg jo nå er det et revansjelystent lag på lørdag mot Brann i hvert fall. Hvordan har stemningen i garderoben vært de siste dagene? Ja, gutta virker sugne på å levere bedre enn det som ble gjort. Så klart, rett etter kampen så er alle veldig skuffet og den, men vi er klart å snudde om det til i dag. Så jeg håper at gutta er klart til å levere. Ja, vel, la oss håpe det. For din del da, altså, hvis du var innom banen, en tur på cupfinalen i fjor. Det blir ikke noen cupfinale i år. Der igjen, en kamp du måtte sette og se på TV. Gjorde det vondt i magen å se guttene ryke ut der? Ja, klart. Alle hadde jo håp om en ny cupfinale, for ingen var spesielt happy med det vi klarte å levere i fjor. Så det er kjipt, men sånn er det. Når vi ikke presterer opp mot det vi kan, så fortjente ikke vi bedre. Nei, sånn er det dessverre. Vi får håpe på en ny eller en bedre prestasjon i dag da, mot Brann. Glimt har fått en knallstart på sesongen. 9 poeng av 9 mulige. 9-0 i målforskjell. Smadra Stabæk 4-0. Dine gamle lagkammerater i Ålesund 3-0. Og så Sarpsborg på en tøff bortebane der 2-0. Det er jo en suveren start. Går ikke an å få det bedre? Nei, altså det er veldig solid vil jeg si, selv om jeg føler at vi er en god del mer å gå på hvis du ser på prestasjonene isolert. Så vil jeg si det er veldig fint for oss nå. Så vi får tilbake flere fra skade, kan heve litt treningshverdagen igjen. Og så tror jeg at vi er klar for å levere enda bedre prestasjoner utover. Ja, det lover jo veldig godt. Også dagens motstander Brann har fått en god start. De ligger som sagt som nummer 2 og har ikke 9 poeng. De har 6 tapte borte mot Odd 0-2. Ellers har de slått Haugesund hjemme og Vålerenga hjemme og skåret 6 mål i de to kampene. Så det er et offensivt lag, og det har vi jo sett i cupen også. Til tross for at de er nyopprykket, så er det faktisk en reell kandidat til å ta medalje i Eliteserien i år.
Ja, Brønne kom opp og levert veldig bra. Så jeg tror jeg absolutt kan hevde seg oppe hvis jeg fortsetter å klare å opprettholde de prestasjonene de har levert. Jeg har ikke fått sett all verden, men det lille jeg har sett, så har jeg sett ganske bra ut. Ja, og dere i Bodø bruker jo å si at dere bruker ikke nødvendigvis så mye energi på motstanderen deres, og det mest dere som, altså, som i fokus. Vi forstyrer av teknikeren som driver og skrur av lysene bak her. Du, men det dere som i fokus, dere tenker på dere selv, men litt tid må dere vel ha brukt på Brann også i uka som har vært det. Jo da, altså nå har det vært kort tid mellom kamp, så vi har bare sett litt på video og på hva som kan komme til å møte oss og prøve å forberede oss på den måten. Så, men det viktigste som sagt er oss selv. Mm. Hvordan, altså, utifra det dere har sett på video og den analysejobben dere har gjort i forkant av Brann, hva er det som venter Bodø/Glimt nå på ja, om noen timer når kampen sparkes i gang? Det er jo et lag som ønsker å spille offensiv fotball og presse høyt. Og, som jeg sa litt innledningsvis, så kan jeg minne litt om oss fra spesielt fjoråretsesongen presset litt smalt i en 4-3-3, men så vi vet jo litt hva rom vi kan utnytte og straffe det på, så vi har gjort en del lignende selv. Mm. Men er det et kampbilde du tenker passer Bodø/Glimt bra? Altså vi vet jo fra spesielt kanskje i fjor også vel på Åråsen, uten at jeg husker helt rett, at de der type kampbildene hvor man blir møtt med litt sånn krigersk stemning og et defensivt lag, at dere sliter mer med det? Ja, men så du vet jo aldri hva lag kommer hit til Aspmyra med. Altså, for det vi vet, så kan jeg legge seg ned og bak på alle mann innenfor 20-30 meter. Men klart at hvis det presses høyt, så kan jo det passes veldig galt, for da åpner det større rom. Mm. Du, vi må snakke litt om, altså, det har jo vært en god seriestart som sagt, og alle glinspillerne har nå vel for så vidt egentlig levert, og så er det noen som stekker seg ut. Vi har Pelle blant annet som har allerede, er det fire mål han har på de 2,5 kampene han har spilt. Hvordan er det å spille med spillere som du på en måte garantert har mål i seg? Han var nært på Åråsen nå. Ja, nei, så for å ta Pelle først, altså det de scoringene han leverer mot Stabæk er jo helt vanvittig. Det er høy, høy klasse på. Og nei, så det er jo, vi har jo veldig mange spillere med gode kvaliteter. Du har sett Albert også. Tre kamper han har skårt nå. Ja. Ja. Så nei, det er jo bare artig å være på trening og ha sånne typer i laget sitt. Mm, Albert var det neste jeg ville inn på. Han spiller jo i en rolle som du også ønsker, vil jeg tro, på indre løperen i Bodø/Glimt der. Og de indre løperne, altså Albert som nå har fått en så god start, Hugo som ble årets spiller i Eliteserien i fjor. Hvordan er det å sette og se på at måte, konkurrentene dine er så steike gode som de er da? Nei, altså det er jo artig for deg altså, å levere bra. Jeg vet jo selv hvordan det er når du klarer å prestere på et godt nivå, så blir du fornøyd på det. Så all mulig skryt og sånt til deg. Så får jeg ta opp kampen så godt jeg kan. Ja, og så har dere kanskje litt ulike egenskaper da. Dere er jo ikke tre klisslike fotballspillere, så det kan hende at man utifra, altså selvfølgelig veldig glad for å få det tilbake, og at man dermed kan bruke det i den type kamp, eller når stillingen er sånn og kampbildet er sånn og sånn. Ja, det blir jo selvfølgelig opp til Kjetil, og for min del først så handler det om å komme i en posisjon der jeg er i stand til å kunne konkurrere. Først og fremst nå å få bygd meg opp og være i trening hele veien og så være aktuell til kamp, så blir det opp til Kjetil til slutt. Mm. Du, det er jo selvfølgelig tidlig da. Altså, vi har spilt tre kamper i sesongen, men allerede så har Glimt en liten luke med 3 poeng, så den kan jo være spist opp i kveld for alt vi vet. Men hvor viktig er det med tanke på sesongen at man får en så god start, og ikke minst at man faktisk har litt av luke på tabellen? Eller er det uvesentlig? Altså, det er så lenge igjen, så det er jo litt uvesentlig, men det som er positivt er at jeg synes vi har en god del å gå på, men fortsatt har klart å fått en luke. Så hvis vi klarer å levere enda bedre fremover, så kan det bli meget artig. Mm.
Og dette er jo et toppoppgjør, selv om det kanskje litt flåsatt å si det når man så tidlig I gang, men samtidig så det jo to lag som forventet å være der oppe, så det kan jo være poeng som til syvende og sist blir veldig viktige. Tenker man noe på det inn mot kampen I dag, at skulle man gå på et poengtap I dag, så kan man angre bittert på det I november-desember, eller det kamp som vanlig I dag? Akkurat nå så det jo litt vanskelig å spå I starten av sesongen, men altså, vi går inn til alle kamper på den måten at nå skal vi ut og levere, og så vet jo vi at vi har sett at Brann levert godt, så vi vet det et bra lag som kommer hit, så det, jeg tror ikke det blir en tøff, men artig kamp. Jeg jo veldig glad I statistikk, og det jo noen lag I Eliteserien man tenker at Glimt har et dårlig tak på, for eksempel sånn som Lillestrøm. Selv om det har gått bra de siste årene med unntak av onsdag, så det et lag historisk sett Glimt plages veldig med. Brann et lag Glimt egentlig, det jevnt, men Glimt akkurat liksom foran med 22 seire, Brann 18. Så 8 en uavgjort, så selvfølgelig jevnt over mange kamper, men det jeg ser jo at Glimt skårer vanvittig mye mål mot Brann, sånn historisk sett. 89 mål, det jo ganske bra på noen og 40 kamper. Ja, det hørtes jo ganske bra ut. Vi hadde vel et par gode kamper for ikke så lenge siden, men ikke tar helt feil. Mm. Og så var det en kamp som du sikkert husker godt her ute, siste hjemmekampen I 2021, ikke kaldt for det første og dere hadde gull I lomma det var bare å spasere ned til byen og få mot av hyllelsen og så skåret Brann to kjappe på slutten ja, den kvelden husker jeg at det ble var jo ikke tilgjengelig for spill da, men da satt jeg på tribunen og ble ja, greit skuffet der ja, det var en nedtur heldigvis ordnet det seg I bortekampen mot Mjøndalen en uke etterpå da, som gjorde at seriegullet kom til Bodø likevel, Brann endte opp med å rykke ned det året og siden det så har det gått en vei fordi suveren I Obos I fjor har fått en pangstart på Eliteserien I år sånn sett så minner det jo litt som du inne på om Bodø-Glimt som gikk ned I 2016 suveren I 2017 og så har det vært en fryd egentlig etter det tror du det noe sammenheng her, altså det at man får et år nede I Obos og får restartet litt? Ja, Brann jo brukt året veldig bra. Obos året veldig bra ser ut som, og fått bygd en fin og god gruppe og en tydelig identitet og spilt på seg masse av selvtillit. Så ser ut som det tatt med seg den til Eliteserien I år. Du har litt erfaring selv, Sondre, med å spille mot gamle lagkammerater. Det har du gjort mot Ålesund noen ganger. Det har stort sett gått ganske greit for din del. Og vi har jo noen bergensere, det kryr jo bergensere I klubben, og I trenerteamet også, både Kjetil og Morten, som lokale bergensere. Da. Hvordan tror du det for de å skulle møte Brann I dag? Vi kjenner jo de, bryr de seg I det hele tatt? Ja, innerst inne så tror jeg det betyr litt... Litt for det, og så får vi en gammel lagkamerat på besøk her med Jeff, så blir det et gledelig gjensyn. Ja, han har jo også kommet seg godt I gang I Brann, og var bra I Brann også før han for til Bodø, og så ble oppholdet her litt ødelagt av litt skadet, og han hadde en hjernerystelse blant annet som satt godt I, men den spiller vi kjenner godt til, får du glimt? At vi kjenner han altså. Ikke at han spiller. Han en bra spiller, men at vi kjenner han. Ja, Jeff absolutt en god spiller, så det var litt... Vi sier litt uheldig med situasjonen sin her I Glimt, så det sett... Han var så langt I år, så han sett god ut, så vi må gi han litt utfordringer I dag. Mm, så kjenner vel han også Bodø Glimt godt da, så han har kanskje vært og snakket litt med lagkammeratene sine. Han nok prepper lagkammeratene sine bra, og kjenner han rett, så han nok ekstra tent også I dag. Det vil jeg tro, og så får vi se da om han klarer å stoppe Glimt, eller ikke, og om han ryker ut I sinnssyk feiring om han skulle klare å score her. Jeg vet ikke hvordan han på det, men Hugo blant annet sa jo det første av kampen at om han hadde scoret I den kampen, så hadde han feiret. Det ikke noe... Tror Jeff også kommer til å feire. Ja, på samme måte som du feiret når du scoret mot Ålesund. Ja. Du, I pratende stund her så har vi solgt godt over 7000 billetter til denne kampen. Veldig positive publikumstall, og fra klokka 30:30 lørdag, så det også mulig å få tak I både supportereffekter og billetter ned I byen. Vi
sette opp en liten stand der, og det lørdagskamp, værmeldingen har snudd, regnet borte, vind det nesten ikke ute. Det ligger jo an til en skikkelig folkefest her. Ja, det absolutt, så det høres jo meget bra ut. Og vi setter veldig stor pris på den støtta som vi får fra tribunen, og det gir oss den ekstra energien i sånne kamper. Mm. Ja, det helt utrolig også denne stemningen som på Aspmyra nå, som har hvor alle sammen oppe og hopper, veiver med skjerf, og det er det kul greie. Jeg er mektig imponert over akkurat den biten. Altså, vi var jo nå i Ålesund, og det var litt stillere på stadion for å sammenligne. Vi har litt mindre å juble for også, da. Litt mindre å juble for også. Ja, Ålesund som ligger med 0 poeng etter 3 kamper, og enda ikke skåret mål. Hvordan er det for en lokalgutt som deg å se gode lagkamerater i sumpa allerede fra start? Det er jo veldig kjedelig. Jeg ønsker jo at jeg skal gjøre det bra, så at de sliter såpass. Jeg svir litt. Ja, det der snur, det er tidlig i sesongen ennå, som vi har vært inne på før, og vi skal ikke bruke så veldig mye tid på tabellen. Og de er jo bare 1 poeng bak Molde, sånn sett. Så. Det er et annet godt poeng. Du, helt til slutt, vi er jo inne på publikummet her, og kampen på Åråsen, du var jo ikke du der da, men du så kanskje på TV at det er jo nesten smekkfullt bak mål der, med Glimt-supportere, og i stor grad Glimt i sør. Støtten på bortebane de siste årene har jo vært veldig bra. Hvor viktig er den? Ja, det er ekstremt viktig. Altså, flere av bortekampene har følt det seg som heimekamp med den støtta vi har fått, så det er deilig at vi kan reise på bortetur og ha heimekamp. Så det er vanvittig bra. Og Glimt i sør, de feirer stort jubileum i dag. 30 år er supporterklubben og skal feires med Brask og Bram i Oslo mens de ser Glimt mot Brann, så er det en ekstra motivasjon du kan stekke inn til gutta og si at de må spille litt for supporterne på Østland i dag også? Det skal vi gjøre. Ja, det er bra. Har du lyst til å gratulere deg med dagen? Gratulerer som også med dagen, og så skal vi gjøre vårt ytterste for å hjelpe dere å feire med på en god måte. Ja, det er suverent. Sondre, vi dropper resultattips, for det får ikke du lov til uansett. Da blir det ikke noe spilletid hvis du begynner med det. Da setter den kjedelige rett i fryseboksen, så det tar vi ikke sjansen på. For dere som ser dette nå, enda ikke har skaffet dere billett, glimt.no/billetter er nettadressen du bruker for å kjøpe billetter. Og så gleder vi oss å se dere alle sammen på Aspmyra. Etter kampslutt, sånn cirka 8:00, så er vi tilbake igjen med sending herifra. Da får du reaksjoner fra kampen fra alle involverte, og så kommer Glimt-legenden og toppskårer for Bodø-Glimt, Stig Johansen, innom for å dele sine meninger om kampen mot Brann. Vi ønsker alle helgule en fin dag, og lykke til mot Brann, og så ses vi igjen. Hei og Glimt!